det eneste på en måte jeg kjente, det var at alt som skjer, skjer akkurat nå. Hjertelig velkommen til Wisdom from North, Kristin. Takk for at du inviterte meg hit. Ja, det var jo en selvfølge. Jeg har jo lest din andre bok, Frans av Assisi, som vi også har gjort et intervju om på Wisdom from North. Men denne gangen så skriver du om nærvær, og dette var et bestillingsverk fra Cappelen Damm. Og etter hva jeg forstod, så var det en litt sånn overveldende oppgave å få, fordi hvordan skriver man om noe så uangripelig? Ja, det var en overveldende oppgave. Og så tenkte jeg, nei, det er alt for stort for meg. Og hvem er jeg, selvfølgelig? Da kommer jo den som jeg kaller sabotøren. Hvem er du liksom, som kan skrive om noe sånt? Og du er ikke teolog, du er ikke filosof, du er ikke... Egentlig er du bare en alminnelig journalist. Og så, men så gjenkjenner jeg noe. Fordi at jeg har arbeidet med mitt indre landskap da. I sånne situasjoner så gjenkjenner jeg noe, nemlig at det kommer en fornemmelse om at det er ikke egentlig Cappelen Damm som ber deg om dette. Det er livet som manifesterer dette i det konkrete, tredimensjonale virkeligheten. Og som inviterer deg inn i dette temaet av en eller annen grunn som du ikke vet. Det er veldig inspirerende å høre om, fordi at jeg tror mange kjenner seg en idé at man ikke våger å ta den sjansen når den kommer, nettopp fordi at du stopper deg selv med en gang med den kritikeren. Og jeg må jo bare si at det er jo en bragd, det er en nydelig bok, og jeg leste den på lørdag. Ja, ja, på en dag, og jeg skrev mail til deg, og jeg måtte kommentere flere ting, og det du har gjort er jo å skrive om nærvær, men samtidig beskrive din historie, som er veldig spennende. Du har jo gjort så mye. Og det skal vi snakke om litt om i dag. Men så tenkte jeg på det med nærvær. Fordi det du skriver er at du la merke til at enkelte hadde en viss utstråling. Var det der på en måte du begynte å oppdage dette nærværet hos mennesker? Ja, og jeg begynte å oppdage det i mitt arbeid som journalist. Ikke bare fordi jeg møtte mange mennesker som jeg skulle intervjue, men fordi at jeg begynte å interessere meg for temaer som lå litt på siden, ikke sant? Sånn som det du gjør i Wisdom from North. Og fordi jeg gjorde det, så møtte jeg mennesker som var litt utenom det vanlige. Og jeg la merke til at enkelte av disse menneskene som var litt utenom det vanlige, litt forskjellige fra de mainstream, de hadde noe i sin, de hadde en energi, de hadde en aura, de hadde en et eller annet rundt seg som var utrolig fascinerende, som jeg ikke greide å sette ord på, men som jeg ble beveget av, som jeg ble berørt av. Og i begynnelsen så kunne jeg gjenkjenne det som en slags utstråling, og det var det eneste ordet som jeg den gangen kunne beskrive det med. Noen kalte det for karisma, ikke sant? Og det var kanskje noen andre ord som ble brukt, men det jeg kunne relatere det sterkest til, det var en utstråling. Det var noen som strålte ut av dem. Det var faktisk sånn. Og etter hvert som jeg har gått mer inn i dette temaet, da, ikke minst i denne boken her, arbeid med denne boken, men også gjennom års arbeid, så er det faktisk noen som stråler ut. Og det er jo utrolig interessant og veldig spennende. Det er noe som stråler. Ja, for jeg fikk plutselig et sånt bilde inn i hodet nå, med på en måte nettopp en lyspære som blir tent på nå. At jeg tror at vi alle har den, men det er snakk om å på en måte la det lyset skinne. For jeg tror vi trykker oss selv veldig ned, og distraherer oss med det ene og det andre, som gjør at vi er veldig mye opp i hodet, og da kanskje ikke heller til stede i kroppen vår. Og det synes da utenfra.
Ja, og det jo også alle store læremestre opp gjennom århundrene har jo sagt egentlig mye av det samme som jeg sier ikke så mye nytt, men de har jo sagt at det noe som skygger for, og derfor det noe som skygger for den vi egentlig Og ofte så blir jo metaforen om skyene og himlen brukt av veldig mange åndelige læremestre, ikke minst gjennom i buddhismen, men også i andre spirituelle retninger, så blir det jo skyen brukt, fordi skyen stenger for, ikke sant, lyset som ligger bak. Så bare det blir klart, altså arbeidet da å liksom løse opp i skyene, og oppdage det lyset som kommer bak fra solen da. Det minner meg om Michelangelo, som sa at min jobb var bare å ta vekk det overflødige, men Davidskulpturen var der, innerst inne. Ja, og det jo på en måte den samme metaforen. Og dette med hjerneforskning og naturvitenskap, det berører du også. Og du sier at du kommer egentlig fra naturvitenskap, en naturvitenskapelig perspektiv, da, at det på en måte startet litt der. Så du har skrevet litt om hjerneforskning. Kan du fortelle litt om hvor vi i dag i forhold til hjerneforskning? Fordi ja, du har jo på din reise blant annet møtte en lege som prøvde å forklare hva bevissthet var, men du ble på en måte ikke helt tilfredsstilt. Nei, altså jeg var jo liksom i kategorien, så jeg på meg selv da som en naturlig skeptisk og kritisk journalist, da jeg begynte å spørre meg selv om alle disse mer eksistensielle spørsmålene for 25 år siden. Så jeg begynte, og jeg var veldig opptatt av hjerneforskning, og genetikk, og moderne fysikk, kvantefysikk. Og jeg følte at de områdene der, de hadde noe som berørte på en måte virkeligheten, mer enn andre da, selvfølgelig biologi også. Men den gangen så, og da, derfor så var jeg veldig sånn åpen i forhold til hvor hjerneforskningen, og hva det de egentlig driver med, hva det de opptatt av? Og så hadde jeg jo flere intervjuer med det som den gang var Norges mest kjente, mest anerkjente hjerneforsker, som heter Per Andersen. Og blant annet så hadde jeg en opplevelse hvor han skulle presentere en ny maskin som de hadde fått på Rikshospitalet. Den heter en spektmaskin, men egentlig så var det første generasjon MR-skannere på 80-tallet som kunne ta bilde av aktiviteten i hjernen vår på en måte som aldri var gjort før. I dag brukes jo disse MR-skannerne som et fundamentalt verktøy i det som heter neurovitenskapen, hvor de kan måle blant annet hva som skjer i hjernen når vi mediterer eller gjør mindfulness, ikke sant? Og det jo på grunn av disse MR-skannerne at blant annet på grunn av resultatene av MR-fotografiene at vi i dag vet hva mindfulness kan gjøre, ikke bare med hjernen, men at hjernen altså utløser en hel apotek med forskjellige kjemiske stoffer, ikke sant, som forandrer klimaet i kroppen vår og forandrer vår følelse. Så jeg begynte min søken, kan du si, fra det vitenskapelige ståstedet, og var utrolig nysgjerrig på hva det naturvitenskapen kunne forklare og sånt noe. Og så de første årene var jeg veldig opptatt av det. Jeg var veldig opptatt av Einstein, blant annet. Liksom, hva mente han egentlig med relativitetsteorien? Og alle disse mer sånn spørsmålene som var knyttet til naturen og virkeligheten. Men så begynte jeg etter ganske kort tid å si at nei, jeg kan ikke bare være opptatt av det som foregår der ute. Og ikke minst var det møtene med disse utrolig nærværende personene, som fikk meg til å spørre
men hva det som egentlig foregår inni meg? Kanskje jeg kan gjøre et sånt studie samtidig? Kanskje jeg både kan studere det som foregår der ute, og følge med på forskningen, og samtidig vende blikket innover og studere meg selv? Det var jo spennende. Det synes jeg var en spennende oppgave. Og da begynte det å utvide seg og liksom på innsiden, og så begynte jeg å se hvordan jeg selv var skrudd sammen inn i hodet, og i følelsen, og i fornemmelsene, og i persepsjonen, og så begynte det å åpne seg helt nye ting som jeg ikke ante noen ting om. Og hva det for eksempel? For eksempel så la jeg merke til at jeg kunne betrakte følelsene, men først og fremst tankene med en viss avstand. Det var jo helt utrolig for meg å se at jeg faktisk var i stand til å sitte stille og se hva jeg tenkte. Og da, og jeg hadde jo i hele mitt liv trodd at jeg var den jeg tenkte. Og plutselig så kunne jeg se tankene mine som på en slags kino, ikke sant? Og jeg tenkte, men guri malla, hvem det som sitter i kinosalen da, hvis jeg ser tankene mine på lerretet? Ikke sant? Og dermed så begynte en helt ny serie med spørsmål å dukke opp. Og da kommer vi jo til det at vi ikke den vi tror vi som du snakker mye om. Men hvem vi da? Det kanskje en av de største spørsmålene i universet. Ja. Og det som har vært veldig spennende, det jo å spørre, og å finne ut at vi stadig vekk stiller de gale spørsmålene. Mm. Og det nemlig et galt spørsmål. I den forstand at det ikke noe som egentlig riktig og galt, men at vi for å finne ut det, må lære oss å spørre på en annen måte enn den vi vant til. Og det veldig morsomt, fordi du har sikkert hørt om historien om den hellige graal. Ikke sant? Som jo et mysterium. Hva var egentlig den hellige graal? Noen mente at det var det begre som Jesu blod dryppet ned i. Og så har du hele historien om kong Arthur og ridderne av det runde bord som var på jakt etter den hellige graal. Og egentlig vet ingen hva den hellige graal Men Parsifal, som var den mest kjente ridderen i denne historien, han var den som kom nærmest i berøring med den hellige graal. Men han kunne ikke få tak i den hellige graal, fikk han beskjed om, fordi han ikke stilte de rette spørsmålene. Og dette jo liksom disse mytene og de legendene som følger oss, de bærer jo sånne sannheter i seg, ikke sant? Det derfor de pirrer oss på en litt sånn spesiell måte. Vi blir berørt av disse historiene, enkelte myter, enkelte eventyr, sånn som den om den hellige graal, overlever i, ikke sant? Gjennom århundrene, fordi de bærer med seg noe som sant, som vi ikke helt kan forstå. Og jeg synes det veldig spennende å begynne å avsløre eller å spørre seg selv om dette egentlig det rette spørsmålet? Eller hva det rette spørsmålet? Mm. Og da jeg begynte dette begynte jeg også å åpne opp for. Og blant annet møtte jeg en av disse nærværende personene som jeg forteller om i boken, var en veldig kjent kvantefysiker. Han er død nå. Som David Bohm. Han har jeg hørt så mye om i det siste. En fantastisk skikkelse som egentlig var like mye en filosof som han var kvantefysiker. Han hadde jo vært elev av Albert Einstein og Oppenheimer i USA. Men han var en veldig nær venn av den indiske filosofen som heter Krishnamurti, som kanskje noen har hørt om. Så han hadde veldig det livsfilosofiske i hele sin fysiker
tilnærming da, til virkeligheten. Og han var den første som jeg husker som jeg intervjuet på akkurat overgangen 80-90-tallet, som sa det. Husk på det, Kristin. Veldig ofte stiller vi de gale spørsmålene. Så utfordringen er å stille de riktige spørsmålene. Og da husker jeg spurte han, men hvordan kan vi komme dit? Ja. Ikke sant? Også mitt spørsmål. Ikke sant? At vi kan greie å stille de riktige spørsmålene. Og så sier han, vi må lære å frigjøre oss fra det å lese på linjene, sier han. Vi må lære å lese mellom linjene. Fordi det er mellom linjene vi finner de riktige spørsmålene. Og det synes jeg var veldig poetisk og vakkert sagt, ikke sant? Og så sier han, ja, men hva mener du? Og spurte jeg, hva mener du med det? Og så sier han, ja, på latin, så sier han, ja, du kan dele mellom intellekt og intelligens, sier han. Det er forskjell på intellekt og intelligens. Mange tror det er det samme, men det er faktisk en forskjell. For intellekt leser på linjene, mens intelligens leser mellom linjene. Og det er mellom linjene at de intelligente, altså den spontane intelligensen, ligger, mens linjene blir formet av den vanlige kunnskapen, som på en måte vi fôrer oss selv med, den legger seg som en linjær, kan du si, kunnskap. Mens, sånn som jeg ville sagt i dag, da, med mine ord, så ligger visdommen og intelligensen, den ligger egentlig mellom linjene, og har en helt annen kvalitet enn intellektet. Så det var jo noe av det jeg oppdaget etter hvert, som jeg begynte å stige inn i mitt eget landskap, at jøye meg, hele mitt liv frem til nå har jeg jo bare lest på linjene. Jeg har bare tilegnet meg den kunnskapen som har kommet gjennom hodet, og så har jeg trodd at det var det eneste jeg var i stand til. Og gjennom den kunnskapen jeg lærte, så kunne jeg leve livet mitt. Plutselig oppdaget jeg at, oi sånn, det foregår noe mellom linjene. Da er jeg litt nysgjerrig på å høre om meditasjon, for det husker jeg spurte deg om en gang. Jeg mediterer ikke så mye, forsøker å gjøre det, men er en rastløs person og tenker heller at å, det er deilig å ta en joggetur og liksom få ristet litt av meg. Men jeg ble veldig inspirert at du sa at det har gjort så mye bra for meg. Kan du fortelle litt om de forandringene som har skjedd i deg ved å meditere? Altså for det første så trodde jeg det var veldig vanskelig i starten. Og jeg tenkte at nei, det er ikke noe som jeg kan få til. Jeg har et sånt aktivt sinn, og jeg elsker egentlig alt det som foregår oppe i hodet mitt, så jeg vil helst ha det sånn som det er, og det er der liksom alle eventyrene mine og alt det som er spennende foregår. Men så hadde jeg en sånn slags nysgjerrig driv om å finne ut mer. Og etter ganske kort tid, hvor jeg var disiplinert altså, i starten, og holdt på en måte en meditasjonsrytme daglig, og jeg bare tenkte, ok, jeg skal bare investere noen uker, og så skal jeg se om dette, hva dette gjør med meg. Og etter ganske kort tid, så merket jeg spesielt to ting. Det første var at jeg sånn ellers i hverdagen min plutselig fikk sånne setninger som bare datt ned i hodet mitt. Som jeg bare så meg rundt og tenkte, jøss, hvem var det? Var det noen som snakket nå? Eller hva? Og det var sånne kloke setninger. Hørte du en stemme? Eller? Nei, jeg hørte ikke en stemme. Det lignet på en tanke, men den var så ukjent og så annerledes.
Den var, og innimellom så var det faktisk setninger fra Bibelen som kom. Og jeg jo ikke kristen. Jeg meldte meg ut av statskirken da jeg var 19 år, og selv om moren min katolikk, så har ikke jeg vokst opp I et sånt kristent hjem. Men det var sånne kloke setninger, eller brudd fra ordtak, eller som kom I enkelte situasjoner hvor jeg satt og snakket med en person, eller var I en situasjon hvor jeg skulle løse et eller annet, og så plutselig kom en klarhet, et sånt glimt av klarhet. Og jeg tenkte, jøsse meg, hva dette her for noe? Hvor kommer dette fra? Det bare dumper ned I hodet mitt. Og da visste jeg, dette ikke tankestoff. Dette ikke vanlig tankestoff. Det et annet materiale. Ja, det kjentes ut som det kom, som det hadde på en måte en annen substans. Mm. Det var mye finere vevet, eller det var mye klokere, fikk jeg følelsen av, enn mine vanlige tanker. Og etter hvert da, som jeg opplevde dette, og etter hvert som jeg fordypet meg I meditasjonen, så ble jo dette, så opplevde jeg etter hvert dette som selvinsikt eller erkjennelser, altså det ble mer differensiert. Men I begynnelsen husker jeg veldig godt, for jeg ble så overrasket. Mm. Jøssa meg, hva det som skjer oppi pæra min nå, liksom? Det var det ene som var veldig sterkt. Og jeg forteller jo litt om det I boken. Og det andre som var veldig overraskende, fordi jeg hadde en veldig sånn mental identitet, altså at jeg var veldig knyttet til hele min mentale aktivitet, så hadde jeg noen opplevelser mens jeg satt I meditasjonsøvelsen, hvor det ikke var noen tanker inni hodet mitt I det hele tatt. Men, det var utrolig rart, altså. Da må jeg spørre, det ikke en tanke om at nå det ikke en tanke her? Nei. Men det en knowing, det en bevissthet om det? Nei, det er ingen bevissthet. Det bare helt blankt. Blanke ork. Men så begynte det å skje noe mye mer spennende enn det. Fordi det lille hvilerommet, det begynte å bli litt større. Og så begynte det å stige noe opp I det mellomrommet. Det så spennende å høre. Og det var jo en ny overraskelse, ikke sant? At, wow, du begynte liksom å, ikke bare var det et sånt deilig sted å bare være uten å slippe å streve eller mase opp I hodet mitt, men det begynte å stige opp fornemmelser. På en måte persepsjoner, som noen kaller det, fornemmelser, noe som etter hvert jeg opplevde som et mye mer subtilt sanseapparat. Fordi det jeg hadde definert før da, som vanlig sanser, ikke sant? Hørsel, syn, berøring, lukt, smak, vanlig sanseapparatet, bakenfor det så lå det liksom et fornemmelsessansapparat. En sjette sans, en syvende sans. Ja, ikke sant? Man kaller det jo for mange forskjellige ting. Paracelsus, jeg husker jeg var veldig opptatt av Paracelsus på den tiden, og det, han blir jo kalt for alternativmedisinens far. Han var jo en slags alkymist, en lege fra renessansen, sveitsisk, som har skrevet masse spennende ting om sin medisin da, og han sa jo blant annet at vi har et sanseapparat som kan fange inn ytre inntrykk, altså inntrykk fra den ytre verden. Det det. Det de sansene vi kjenner. Mm. Men vi har et indre sanseapparat som helt parallelt, som fanger opp inntrykk fra den indre verden. Og det sanseapparatet det vårt subtile sanseapparat som vi på en måte bare putter I en stor sjekk, og så kaller vi det intuisjon, fornemmelser, plutselig innsikt, vi kaller det for, ikke sant? Vi putter det bare inn I sånne store sekker, uten at vi egentlig differensierer og
studere hva som hva. Og etter hvert som du vender blikket inn, og gjennom en praksis, så liksom begynner dette mer subtile sanseapparatet å bli mer tydelig, og komme mer i front, og begynner å fungere samtidig som de andre sansene. Men da skal det sies en viktig ting, som for meg har vært veldig viktig i denne prosessen, og det er å bli kjent med mitt eget, kan du si, min egen personlighet, mitt eget egosystem og mitt eget sinn. Fordi det vil ofte ta ledelsen og bestemme om hva som sant og ikke sant, i forhold til den visdommen i meg da. Og klare å skille de to. Og klare å skille de to er et arbeid. Mm. Og det det arbeidet jeg egentlig inviterer til i denne boken. Mm. Jeg greier å skille mellom hvor det egoet mitt, eller personligheten, vil ta styringen, og hva en ekte intuisjon? Hva en ekte fornemmelse? Og hva en egostyrt impuls? Ja, det det jeg tror mange egentlig synes vanskelig. Var dette intuisjonen min, eller var det bare fantasi? Exactly. Eller var det en manipulasjon fra ego som driver meg inn i personligheten min? Og det, det krever jo litt mer arbeid, og det krever også en vilje til å utfordre sin egen person, som av og til kan være skikkelig tøft. Fordi da oppdager vi jo ting som vi ikke har så veldig lyst til å ta i og ikke se på og sånn. Ja, som du sier, du har ikke noe tusenfryd-reise å gå innover. Nei, nei. Og det er jo noe av den utfordringen også, ikke sant? Som vi snakket om før, om å gå ut på kanten og gjøre det som litt skummelt. Og vende seg til at ja, jeg tåler det. Jeg kan gå gjennom det. Og overleve, og komme ut på den andre siden. Og da det sånn også i forhold til å se sine egne begrensninger, og se sine egne hang-ups, se sine egne blind spots, altså de tingene som dette bare synes jeg ikke noe særlig om. Men det der, og jeg må bare erkjenne at jeg et menneske på godt, og på vondt, og jeg har liksom min historie og mine greier, men jeg behøver ikke å sabotere meg selv for det. Jeg behøver ikke å se på meg selv som et lite menneske, eller krympe meg selv for det. Det faktisk menneskelig, og vi har det alle sammen. Vi på godt og vondt alle sammen. Og litt inn på dette med nærvær, som du også forteller ikke sant, består av nærhet og være, var det så? Ja. Og så sier du at vi kan ikke komme dit eller få nærvær ved å jobbe hardt eller ved å streve for det. Vi må heller, altså tilbake til disse spørsmålene, stille det rette spørsmålet, hva det som hindrer meg i å være nærværende? Og det synes jeg var så interessant, for det har jeg kommet bort i nå i de siste intervjuene. Hva det som gjør at, hva hindrer deg for eksempel å kunne motta kjærlighet da, for eksempel? I stedet for å tenke, hvorfor får jeg ikke kjærlighet? Hva det som hindrer deg å ta imot kjærlighet? Ja. Kan du snakke litt mer om dette med nærvær? Og du sier jo at det gjør verden så mye mer fargerik å være nær. Og, ja. Ja, altså det å etter hvert som denne egostrukturen vår da, som jeg kaller det, den delen av oss som vi på en måte, som den funksjonelle delen av oss, som veldig viktig. Vi trenger personlighetsstrukturen vår. Der ligger alle kjørereglene til hvordan vi skal oppføre oss i verden og i denne virkeligheten. Så jeg sier ikke at den at egoet vårt må dø, eller noe sånne ting, det ikke min tilnærming. Min tilnærming handler mye mer om at når vi blir kjent med denne egostrukturen, og med vanene, med autopiloten vår, med liksom hvordan vi skrudd sammen i personligheten vår,
så blir denne strukturen mye mer fleksibel. Det blir ikke så anspent. Det blir ikke så redd. Og det betyr at vi kjenner det også. Og da kommer det som heter aksept, ikke sant? Som et veldig vanskelig ord, synes jeg. Fordi det at vi aksepterer oss selv, kan vi ikke gjøre med hodet. Da blir det en hodeting. Det må komme fra et annet sted. Det må komme fra en ekte barmhjertighet, fra en egenomsorg, fra en vilje til å si at ok, jeg skjønner at jeg har det såret fordi jeg opplevde det som var så tøft den gangen, og dette må jeg bare ta vare på og være snill mot. Det er ikke det at det er noe galt med meg. Og når den egenomsorgen kommer, så begynner denne egostrukturen, denne litt sånn stramme anspentheten, den begynner å slappe av. Og når den begynner å slappe av, så kan det som ligger bak, nemlig eller innenfor da, som egentlig er den solen som vi alle bærer i oss, ikke sant? Den kan begynne å stråle ut gjennom denne strukturen som vi alle bærer på. Og det er det jeg også kaller for nærvær, at vi kan være, når vi kommer nærmere den vi egentlig er, eller kjernen i oss, eller denne solen vi bærer i hjertet, eller Gud vet, vi kan kalle den egentlig hva vi vil, den kommer vi nærmere når det som er anspent begynner å slippe tak. Det er ikke det at vi kan komme nærmere dit, bare vi søker mer kunnskap om dette. Eller prøver og prøver. Prøver og prøver å komme dit, eller tilegner oss mer og mer og mer kunnskap. Det er faktisk en misforståelse. Det er når det som er anspent begynner å bli akseptert, og på en måte erkjent, og at vi begynner å få en empati for oss selv. Self-compassion. Det er jo det de snakker om i statene, ikke sant? Hvor de ligger foran oss i mange sånne nye tilnærminger, ikke sant? I forhold til psykologi og spiritualitet. Vi snakker jo veldig mye om self-compassion i dag, fordi self-compassion fører til at vi kan slappe av med oss selv. Og da åpnes det noe, og så kan vi plutselig se at jeg og meg, de andre sliter med akkurat det samme som meg. Og, ikke sant? Men jeg ser det. Jeg kan se bakenfor den fasaden som ser arrogant ut, eller som ser sur ut, eller irritert ut, og egentlig ganske håpløs ut. Og så ser jeg på en måte at bakenfor der, er det noe som synes ting er vanskelig? Og jeg oversetter det også litt til det å forsøke å gi slipp på motstand. For det motstand i deg selv. Og det er det mange lærere som nå snakker om, at vi har motstand til øyeblikket da. At vi vil gjerne at det skal være annerledes, eller fikse øyeblikket. Mens hvis vi slipper den motstanden da, så bare er vi i det som er. Og det trekker jeg litt som en parallell til det du sier, og det å stille spørsmålet, hva er det som hindrer deg i å være nær? Ja, og det er jo dette buddhistene sier jo, det er veldig klart og tydelig i sin filosofi. De sier at vi har en impuls som ikke vil akseptere situasjonen sånn som, akkurat sånn som den er. Og hva er da den impulsen, ikke sant? Og hva er det som driver oss til å alltid ville ha det annerledes? Hvorfor er det så utrolig vanskelig å bare si, ok, dette er situasjonen sånn som den er nå. Vi aner ikke noe om hvordan det vil være om 5 minutter, i morgen, om en uke, om 3 måneder. Og likevel har jeg en så sterk få mening om den situasjonen. Hva er det som gjør det at vi har den motstanden, ikke sant? Det er utrolig spennende. Og det har jo vært min driv hele tiden, det er å liksom være nysgjerrig.
å finne ut mer, jøss som meg, død, det der var veldig rart. Men jeg vil finne ut hvorfor det sånn. For det spennende. Jeg har lyst til å høre litt om en åndelig opplevelse som du hadde i et teater. Det synes jeg var veldig fascinerende. At du sitter for å se en forestilling, og jeg var, du beskriver den i boken, jeg var umiddelbart til stede hos deg, og tenkte, wow, så heldig du som har fått en sånn opplevelse. Har du lyst til å dele den? Ja, den kan jeg godt dele, og det var i en veldig, var faktisk bare noen måneder, eller kanskje et år etter at jeg begynte å meditere. Og det var en av de opplevelsene som jeg, som kom helt sånn overraskende i den første meditasjonsfasen da. Og da husker jeg, jeg var invitert på Black Box teatret på Aker Brygge. Det var et nytt teater den gangen, på 80-tallet. Og vi gikk og satt oss, og det var et litt sånn, det var litt sånn avantgarde-teater da. Og så plutselig så, nei, og så slukket de lyset selvfølgelig, for forestillingen skulle begynne. Og i det sekundet lyset ble slukket, så ble på en måte hele teatret forsvant, og ble en slags gigantisk svart sånn, fløyelskosmos uten stjerner. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det på en annen måte, men alt forsvant, og det ble helt tomt i meg, utenfor meg. Det eneste jeg kunne liksom relatere det til, det var at det var så stort som hele universet. Og at det var sånn grenseløst, ikke sant? Noe som jeg kunne kjenne igjen når jeg hadde en sånn følelse av at universet er grenseløst. Og det var helt tomt og helt svart. Og absolutt alt var der. Og det eneste på en måte jeg kjente, det var at alt som skjer, skjer akkurat nå. Wow! Og det var på en måte en sånn, altså den setningen, eller den, det var jo ikke en setning som kom, for det kom ikke fra hodet mitt, men det var på en måte en erkjennelse, en fornemmelse, noe som sto ut fra det svarte fløyelsmørket. Det kom på en måte ut av det svarte fløyelsmørket, kom den erkjennelsen, alt skjer akkurat nå. Hvor lenge varte dette her? Altså, det varte jo da de slukket lyset, og så kom jo liksom, ikke sant, da kom jo skuespillerne ut på scenen og sånt noe, så selve flashet kom jo som et flash, alt skjer akkurat nå, men selve den erkjennelsen, alt, å herregud, hva betyr det? Alt skjer akkurat nå. Hva innebærer det? Ja, hva betyr det? Det var så stort at hodet mitt kunne jo ikke gripe det. Men det på en måte satte seg i kroppen min da. Jeg synes det veldig spennende og inspirerende å høre om, fordi man kan kanskje tenke at meditasjon skal sette meg ned, og jeg har så mye å gjøre, jeg har så mye spennende å gjøre, og skal jeg bare sitte og være stille. Men jeg har snakket med mange mennesker som har veldig mange opplevelser med meditasjon, og jeg tenker at det er litt motiverende å høre da, for å kunne forsøke å sette seg ned og ta den tiden og se hva man kan oppdage. Og også kanskje få en inngang til det at man lærer ikke bare gjennom hodet, eller man får ikke inn all mulig kunnskap gjennom hodet. Fordi det er som vi tross alt er oppdratt, altså. Så jeg synes, jeg kjenner at jeg trenger den inspirasjonen å høre om sånne ting, for da blir jeg sånn, nå skal jeg prøve dette her. Ja, og det er virkelig sånn. Det er jo veldig fint at du egentlig understreker det, fordi for det første så er vi egentlig litt hjernevasket, sånn som vi har vokst opp. Vi har vokst opp i et hodesystem, i et hodesamfunn. Alt er blitt satt i et verdisystem hvor hodet står på toppen, og vi har ikke fått
dette, ikke sant, noen av oss, at det finnes en annen, det som jeg kaller for en annen informasjonsbank. Mm. Vi går rundt og bærer på muligheten til å koble oss inn på en helt annen informasjonsbank, og denne bruker vi ikke. Mm. Og egentlig er det ikke så vanskelig, men fordi altså, logisk sett er det jo egentlig ikke så vanskelig å bestemme seg for å ta et kvarter av den lange dagen og liksom sette seg ned og gjøre en øvelse. Mm. Ikke sant? Men det er noe inni oss som ikke vil ha noe av det. Mm. Og det er veldig viktig at vi på en måte vet om, tenker jeg. Vi, at vi vet om at det er en del av oss, altså det hodet som har bestemt frem til nå, det vil ikke ha noe andre inn på banen her. Ikke sant? Det vil være sjef. Og egostrukturen vår, sammen med sinnet vårt, de har alltid hatt ledelsen, og når de merker at vi er opptatt av å liksom begynne å utforske et annet territorie, da bruker det bare de knepene for å stoppe oss. Mm. Så det er veldig viktig å vite, i hvert fall ser jeg jo også det, fordi jeg holder retriter og kurs og sånn, at det er veldig viktig å vite om den mekanismen, at vi har noe inni oss som hele tiden vil stoppe denne prosessen. Mm. Og det som vil stoppe, det er veldig ofte den delen av oss som ikke er bra for oss selv. Merkelig nok. Merkelig nok. Og vi holder på å spenne ben for oss selv hele tiden. Men det er et mysterium hvorfor det er sånn, ikke sant? Men det oppdager man underveis på denne selvutforskningen, som jeg kaller det da. Hvor vi med et nysgjerrig blikk og med det som jeg kaller for en nøytral modus, som er veldig, veldig viktig, og det sier mange av studentene mine også, eller de som deltakerne, kursdeltakerne, at det å lære at vi kan være i nøytral modus, det er utrolig viktig. Og hva betyr det? Jo, det betyr å ikke hele tiden ha en mening. Mm. Altså å lære seg å være på og på en måte være til stede i livet uten hele tiden å skulle mene og synes og gi karakterer og evaluere absolutt alt og kommentere absolutt alt. Det går an. Det føltes veldig befriende. Ja, det er utrolig befriende. Så etter hvert som man blir kjent med det stedet i seg selv, oi, jøsse meg, jeg kan slippe. Og mener jeg bør ikke streve så fælt for å ha en mening om det og det og det, enten det er familien min, eller det er mannen, barna, skolen, lærerne, flyktningene, politiske partier, whatever. Mm. Åh, jeg kan være et godt menneske selv om jeg ikke har meninger om alt mellom himmel og jord. Det er veldig deilig. Åh. Tusen takk, kjære Kristin. Det er alltid en glede å snakke med deg, og det blir alltid dypt. Ja, men i like måte, for du henter frem spennende temaer, og det handler jo om deg, Annike. Ja, men det er en glede å få gjøre disse intervjuene, og lære noe i hvert intervju. Det synes jeg er så givende. Og jeg kan varmt, varmt anbefale denne boken. Det er også noen sånne QR-koder, så folk kan se videoer av deg også, hvor du gjør øvelser. Ja. Det var jo det var lurt. Det er et nytt eksperiment. Ja. Det er et nytt eksperiment. Og det synes jeg er veldig spennende. Så man kan da bare ta mobiltelefonen, laste ned en liten sånn QR-kode-app-leser, og så er det noen sånne QR-koder innimellom sidene, og der har jeg laget noen små filmer hvor jeg instruerer en liten øvelse, en sånn litt mental trening eller meditasjonsøvelse, og så kan man sitte hvor man vil egentlig, så lenge man er online, og ta seg tid til de 10 minuttene og bare
komme I kontakt med noe annet enn det som hele tiden hele dagen gjennom. Tusen takk og lykke til med ja, boksalg og kurs, det ene og det andre kurset fremover. Ja, tusen takk skal du ha også, Jannicke. Lykke til.